dere i salen sikkert vet, så heter denne revyen Reformasjonen. Det betyr jo omforming, eller bringe noe tilbake til sin opprinnelige stand. Noe som vi da valgte å gjøre, ved å vise en revy slik vi mener en revy skal være. Jeg er dendrofil. Baby, it's really amazing what I go through without you. Kjære mulla min. Kan ikke du fortelle oss litt om det nye stand-up-showet ditt? Nei, det ble helst ikke snakket om. Det ble litt på privat. Jeg ser hodet. Nei, det er hodet. Å jo, fy faen, det hodet. Å, for et stort hodet. Jeg har til og med sett en voksen mann. Om han mer enn kamel. The world, the best Olympic winter game. Nå kommer han på blå, nå kommer han tilbake. Bare vent her, bare gå jeg her. Gi meg litt informasjon! Han kommer ikke an, han er ikke langt.